sabes que no fue la otra otra. Dejo ver. Ay, monte. Nå er det bekmørkt ute. Klokka er snart 8. Men Monty, han vil ligge ute og kose seg. Får vi se da, når det blir sengetid.
Ja, är det sängetid? Det är bekbart ute. Så nu har Monty kommit sig in och funnit sig en plats som han syns passar här. Då. Där är Monty. Ja. Ja, god morgen. Det er klokka 7, og det er 4 grader. Litt kjølig natt. Greit for han, tror jeg, men... Tid å stå opp da, pakke sammen, og så drar vi hjemover igjen. Det är gott, tänker jag. Och så tar jag en skiva bröd. Sånn, da er vi klar for å pakke ned og ta teltet for å reise hjem.
Movie.